Takk for det, president. Denne saken dreier seg ikke om et veiprosjekt. Nei, det dreier seg dessverre om dårlig planlegging, oppsiktsvekkende uteglemmelser, og dessverre ikke det som kunne vært en ny firefeltsparsell på en svært ulykkesutsatt E6 gjennom Gudbrandsdalen. I juni, derimot, behandlet vi selve veiprosjektet Øye 13. Den gang hadde flertallet i denne salen et ønske om en mer framtidsrettet løsning, om trafikksikker vei med god framkommelighet, det vi kalte for smal firefelt. Flertallet pekte også på de store trafikkvolumene på denne strekningen, med en sommertrafikk på godt over 10 000 kjøretøyer i døgnet. Høyre tok derfor initiativ til et bred flertallsmerknad om å endre standard til smal firefeltsvei. Fellesmerknaden var med andre ord en bestilling til departementet. Og på grunn av den brede flertallet var det grunn til optimisme. Men nei, vi ble orientert om at dette ville føre til utsettelse, og om en liten kostnadsøkning på prosjektet. Det kunne ikke prosjektet bære. Selv om flertallet hadde gitt åpning for at tunnelen, som jo var mye mer kostnadskrevende, men som er regulert til firefelt, kunne vente. Men altså nei, av hensyn til fremdrift og økonomi. Så etter noen måneder opplever vi at ikke bare forsinkes prosjektet og saken, men hele prosjektet blir 250 millioner kroner dyrere. Dette er det tydeligvis godt rom for innenfor finansieringen av prosjektet. Og forsinkelsen, ja, den er jo selvforskyldt på grunn av uprofesjonell håndtering. Så da så. Statsråden beskriver selv sin egen underetat med følgende: dette er ikke godt nok arbeid, og at dette er svært uheldig. Ja, hun skriver sågar at det er gjort dårlig arbeid, både fra Statens vegvesen og i kvalitetssikringsarbeidet. KS2, som det heter, skal jo nettopp avsløre mulige feil. Når ikke engang så opplagte feil som det her er tale om, avsløres, da er det faktisk grunn til å reise spørsmål ved hele KS2-ordningen. Det er en kostbar ordning med dyre konsulenthonorarer, men i dette tilfellet altså til ingen nytte. Det som er mest synd i denne saken, er at det ikke ble valgt en OPS-løsning for dette prosjektet, slik Høyre foreslo. Høyre fikk støtte fra KrF og Venstre om å realisere hele E6 gjennom Gudbrandsdalen som OPS-parseller. Først 13 øyer, deretter parsellene nord og sør for denne. Hadde vi fått tilslutning til dette, hadde vi unngått saken vi behandler i dag. Vi ville vært i gang med å bygge. Vi ville hatt en fremtidsrettet firefeltsvei gjennom hele Gudbrandsdalen på rekordtid. Trafikkprognosene er altfor forsiktige, og vi bygger nå en vei tilpasset gårsdagens utvikling, ikke framtidas behov, og vi bygger på en dyr måte. Så det er grunn til å stille et par spørsmål. Lærer Statens vegvesen og departementet noe av dette? Får slike glipper som dette her noen konsekvenser? Jeg tror jeg avslutter med det, og håper at jeg kan få svar på det i løpet av statsråden sitt innlegg.